Leksjon 1. Mindre plast. Du har veldig lite søppel i søpla i dag. Jeg prøver å leve et veldig bærekraftig liv. Hvordan reduserer du engangsplast hjemme? Jeg bruker glasskrukker til all matoppbevaring. Det er en veldig god og ren idé. Jeg kjøper også såpen min i store pappesker. Jeg kjøper fortsatt mange plastflasker med vann. Du bør bruke metallflaske og et filter. Det ville spart meg mye penger også. Det er også mye bedre for det blå havet. Tar du med deg dine egne poser til butikken? Jeg oppbevarer tøyposer bak i bilen. Jeg glemmer alltid posene mine på kjøkkenet. Du bør legge en liten lapp på døren din. Det er et veldig enkelt og nyttig tips. Små endringer utgjør en stor forskjell, John. Jeg skal prøve å kjøpe mindre plast denne uken. Jeg kan vise deg den lokale storbutikken. De selger mat uten plastemballasje. Leksjon 2. Hellig musikk. Koret har en veldig kraftig og klar stemme. Med inspirerende religiøse følelser taler den bibelske teksten om håp og frelse, og musikken tillater teksten. Musikken lar teksten nå våre hjerter. Jeg føler meg veldig fredelig i denne store bygningen. Komponisten skrev dette for over 200 år siden. Arbeidet hans er fortsatt svært berømt og populært i dag. Hvorfor har musikken så sterk effekt? Det forbinder mennesker gjennom deres felles menneskelige følelser. Jeg liker lyden av pipeorgelet. Det er det høyeste instrumentet i hele verden. Bygningen vibrerer når de lave tonene spiller. Det er en svært åndelig opplevelse for mange. Blir det en andre del av showet? Ja, de skal spille den siste symfonien nå. Vi burde finne plassene våre før de starter. Lysene i gangen slukkes. Jeg vil lukke øynene og bare lytte. Det er den beste måten å nyte det på. Jeg er veldig glad for at vi kom hit i kveld. Leksjon 3. Endelig arv. Vi har jobbet i dette firmaet i 10 år. Tiden går veldig fort når man er opptatt. Hva ønsker du å bli husket for? Jeg ønsker å bli kjent for mine mange godheter. Jeg vil at folk skal huske mitt harde arbeid. Suksess er bra, men venner er viktigere. Jeg håper jeg har hjulpet noen unge arbeidstagere med å vokse. Du er en veldig god mentor for dem. Jeg ønsker å etterlate verden til et bedre sted. Det er et svært edelt mål for hvem som helst. Hva er din største prestasjon så langt? Jeg er stolt av skolen jeg bygde. Du gjorde det på fritiden din, Anna. Det var en veldig vanskelig, men givende oppgave. Jeg vil skrive en bok om livet mitt. Jeg ville definitivt lest hver eneste side.
Jeg har mange historier om kontorlivet vårt. Vennligst ikke inkluder ulykken med kaffemaskinen. Det var den morsomste dagen i denne bygningen. Leksjon 4. Formell begivenhet. Du trenger en helt spesiell kjole til gallaen. Jeg trenger noe formelt til et kveldsarrangement, det er kanskje det du leter etter. Denne lange, svarte kjolen er veldig elegant. Jeg tror den kanskje blir litt for lang. Du kan bruke den med veldig høye hæler. Jeg er ikke særlig flink til å gå med hæler. Hva med denne mørkeblå silkekjolen? Fargen er veldig vakker og veldig rik. Den matcher fargen på øynene dine godt. Jeg går til prøverommet nå. Jeg venter her ved speilet. Ser det for stramt ut i midjen min? Nei, den passer deg perfekt. Jeg trenger også en liten sølvveske. Det er noen vesker på den høye hyllen. Jeg tar det med perlene. Du ser ut som en berømt filmstjerne, Anna. Jeg føler meg veldig trygg på denne vakre kjolen. Du vil være den best kledde personen der. Leksjon 5. Det åpne markedet. Loven beskytter rettighetene til enhver arbeidstaker. Ikke ha friheten til å tilby og forhandle sine tjenester på det åpne markedet slik det gjøres på alle andre. Det er et svært kontroversielt rettslig punkt. Det begrenser den potensielle inntekten til den enkelte. Men det gir også et stabilt sikkerhetsnett. Noen foretrekker å ta en større risiko. De ønsker frihet til å sette sin egen pris. Konkurranse gjør kvaliteten på arbeidet mye bedre. Det kan også føre til veldig høyt stress. Vi må finne en balanse i systemet. Regjeringen fastsetter minstelønnen hvert år. Er det nok til at et menneske kan leve? I mange byer er det en kamp. Vi burde studere andre nasjoners lover. Noen land har svært forskjellige arbeidsregler. Jeg skal undersøke den europeiske modellen for klassen. Det ville være en veldig nyttig sammenligning. Jeg ønsker å bli advokat for arbeidere. Du har en veldig sterk rettferdighetssans. Leksjon 6. Øyreiser. Denne byen har ingen biler på gatene. Det er et bra sted å gå eller sykle rundt, det er også hestevognturer, men hovedgaten kan det. Selv om hovedgaten kan være veldig overfylt. Jeg ønsker å leie en sykkel for en dag. Vi kan sykle til det gamle fyret sammen. Er stien til fyret veldig bratt? Det er en flat sti langs det blå havet. Jeg vil se de gamle trehusene. De er malt i mange sterke farger. Dette stedet føles som en veldig stille drøm. Det er et veldig populært sted for kunstnere. Jeg ser en mann som maler havnen nå. Lyset her er veldig klart og sterkt.
Skal vi ta hest og vogn senere? Det er en veldig romantisk måte å se byen på. Jeg vil kjøpe litt lokal honning først. Butikken ligger ved siden av postkontoret. Jeg møter deg der om 10 minutter. Jeg vil vente ved den store steinfontenen. Leksjon 7. Lage lasagne. Vi har tomatsausen og kjøttet. Nudler og ricottaost, eller noe annet, hva med grønnsaker som? Hva med grønnsaker som spinat og fersk hvitløk? Jeg vil også tilsette litt grønn paprika. Vi trenger en stor blokk med parmesanost. Jeg skal se etter det beste kvalitetsmerket. Skal vi kjøpe litt rødvin til matlaging? Litt vin gir en veldig dyp smak. Jeg skal finne en flaske fra Italia. Trenger vi noen friske urter som basilikum? Basilikum er essensielt for et godt italiensk måltid. Jeg velger en hei som lukter sterkt. Middagen vår blir en stor suksess. Jeg håper jeg ikke brenner nudlene. Jeg skal hjelpe deg med å se på ovnstimeren. Du er en veldig god assistent på kjøkkenet. Jeg liker prosessen med å lage god mat. Det er en veldig kreativ og morsom hobby. Jeg skal vaske grønnsakene i vasken. Leksjon 8. Gjenbrukbare poser. Jeg har alle dagligvarene på beltet. Jeg glemte å ta med de grønne teposene. Ta med våre gjenbrukbare poser neste gang også, det er definitivt viktig å være det. Det er absolutt viktig å være snill mot naturen. Vi må bruke papirposene. De er i hvert fall bedre enn de av plast. Jeg oppbevarer veskene i bilen min. Det er den beste måten å huske dem på. Kasseren skanner melken nå. Jeg betaler med min digitale telefonlommebok. Teknologi gjør shopping veldig raskt og veldig enkelt. Jeg liker fortsatt å bruke fysiske papirpenger. Hvorfor foretrekker du å bruke tradisjonelle kontanter, Anna? Det hjelper meg å se hvor mye jeg bruker. Det er en veldig klok måte å budsjettere på. Jeg legger eggene på et trygt sted. Vi må være veldig forsiktige med glasset. Jeg skal holde vesken med begge hendene. Jeg bærer de tunge bagasjene til bilen. Leksjon 9. Merkevarestrategi. Grunnleggeren av selskapet er svært kjent. Knights ego har mye å gjøre med Nikes markedsføringsstrategier. Noen kritikere har antydet at Knights skjulte agenda er det. Noen kritikere har antydet at ridderens skjulte agenda er verdt en som spenner berømmelse. Han forandret måten vi ser på sko. Nå er sportssko en veldig stor mote. Folk betaler mye penger for dem. Logoen er gjenkjent i alle land. Det er et veldig enkelt og kraftig design. Hvordan ble de så suksessfulle så raskt? De brukte veldig kjente idrettsutøvere til annonsene sine.
Det er en veldig smart måte å bygge tillit på. Nå følger mange andre merker deres eksempel. Jeg foretrekker å kjøpe sko som er komfortable. Mange kjøper dem bare for navnets skyld. Det er styrken til et globalt merke. Vi burde studere deres økonomiske vekst til timen. Jeg skal finne dataene om salget deres. Det er et veldig interessant case-studie, John. Suksess krever en veldig dristig og tydelig visjon. Leksjon 10. Store idrettsutøvere. Kjenner du til historien til basketballegen Michael Jordan? Jeg vet at han var en veldig kjent spiller for Chicago Bulls. Han var sønn av en bedriftsleder. Han gikk på North Carolina University fra 1981 til 1984 og ble deretter draftet til. Han ble draftet til den profesjonelle ligaen etter sitt juniorår. Det er en veldig imponerende start for en ung idrettsutøver. Han forandret basketballspillet for alltid med sine ferdigheter. Synes du han er tidenes beste spiller? Mange sportsfans mener at han er den største. Han vant 6 mesterskap i løpet av karrieren på 90-tallet. Det er en veldig vanskelig rekord å slå i dag. Han var også kjent for sin svært sterke arbeidsmoral. Disiplin er svært viktig for enhver profesjonell karriere. Han ble et globalt ikon for basketballsporten. Skoene hans er fortsatt veldig populære i butikkene nå. Merkevaremarkedsføring spilte en stor rolle i berømmelsen hans. Jeg foretrekker å se høydepunktene fra de gamle kampene hans på nett. Hastigheten på bevegelsene hans var virkelig utrolig. Han inspirerer mange unge mennesker til å jobbe hardt. Suksess krever både talent og mye innsats. Leksjon 11. Nye sko. De gamle skoene mine gir meg smerter i føttene. Du burde prøve disse lette er borte, de er veldig komfortable. Disse ser veldig stilige ut, og fargen er lys. Komfort er viktigere enn stil på lange turer. Jeg skal prøve dem på for å sjekke størrelsen. Føles de stramme rundt tærne dine? Nei, de føles veldig myke og ganske fleksible. Du bør ta en tur rundt i butikken for å være sikker. De føles som om jeg går på myke skyer. Det er akkurat det du trenger til din daglige løpetur. Er de dyre sammenlignet med de andre merkene? De er på salg til en veldig god pris. Jeg kjøper dem før salget slutter i dag. Du bør også kjøpe noen tykke bomullssokker. Gode sokker vil forhindre hudirritasjon og blemmer. Jeg er glad du fant et godt par. Rådene dine er alltid veldig nyttige for meg. Jeg liker å hjelpe vennene mine med å finne gode ting. La oss gå til kassen nå. Leksjon 12. Hotellrom. Velkommen til hotellet vårt for sommersesongen. Jeg ønsker meg et rom med fin utsikt. Jeg vet hvilke alternativer som er tilgjengelige. Vi har noen rom i en høyere etasje.
Vil du se? Ja, jeg skulle gjerne sett et rom med balkong. Heisen er rett bak deg på venstre side. Er frokost inkludert i romprisen? Vi tilbyr en full buffet hver morgen klokken 7. Det høres veldig praktisk ut for mine tidlige turer. Dette rommet har vakker utsikt over havet. Det blå vannet ser veldig fredelig ut herfra. Det er en av våre mest populære suite. Har rommet en sterk internettforbindelse? Vi tilbyr høyhastighetsinternett til alle våre gjester. Jeg skal leie dette rommet i 3 netter. Jeg trenger passet ditt for å fullføre bestillingen. Her er dokumentet mitt og kredittkortet mitt. Vennligst signe navnet ditt på dette hvite papiret. Jeg gleder meg veldig til ferien min her. Våre ansatte vil bære bagasjen din opp nå. Leksjon 13. Romkamerat ønskes. Det er veldig dyrt å leie et hus alene i dag. Romkamerat søkes ansvarlig stille romkamerat ønsker å dele leilighet med 2 soverom. Hvor ligger den spesifikke leiligheten? Den ligger svært nær sentralstasjonen. Det ville spart meg for mye reisetid. Annonsen sier at leien inkluderer alle regninger. Det er en veldig rettferdig avtale for denne byen. Foretrekker du å bo med en student? Jeg foretrekker en romkamerat som har en stabil jobb. Stille mennesker er vanligvis de beste romkameratene å ha. Jeg ringer nummeret i annonsen nå. Du bør spørre om størrelsen på kjøkkenet. Jeg liker å lage mat, og jeg trenger litt plass. Sørg for at det er en vaskemaskin inni. Jeg vil ikke dra til vaskeriet. Jeg håper personen er vennlig og veldig ryddig. Et rent hjem er veldig viktig for min fred. Lykke til med intervjuet for rommet. Jeg skal fortelle deg resultatet i morgen tidlig. Leksjon 14. Gjenoppbygge tillit. Jeg er veldig glad for at vi snakkes igjen. Det tok tid, men med innsats gjenoppbygde vi forholdet vårt. Jeg beklager det jeg sa tidligere. Jeg har også gjort noen feil tidligere. Kommunikasjon er nøkkelen til et sterkt bånd. Vi bør alltid være ærlige med hverandre. Det er viktig å lytte med et godt hjerte. Tilgivelse gjør at sjelen føles veldig lett. Jeg verdsetter vennskapet vårt mer enn stoltheten min. Vi har mange gode minner fra barndommen vår. Vi bør fokusere på fremtiden fra nå av. La oss planlegge en tur til neste sommer. Vi kan besøke fjellene i nord. Naturen er et flott sted å finne fred. Jeg tar med kameraet mitt på turen. Jeg tar med meg et kart og litt snacks. Båndet vårt er nå sterkere enn det noen gang har vært. Tiden leger mange sår hvis vi er tålmodige.
Jeg er takknemlig for din vennlighet i dag, Anna. Leksjon 15, kveldsgym. Jeg må trene mer for å holde meg frisk. Jeg skal på treningssenteret i dag. Hva med rundt klokken 18? Er det for sent? Ikke i det hele tatt. Jeg pleier å dra rundt den Det er det tiden. perfekte tidspunktet for en treningsøkt. Treningssenteret er vanligvis veldig fullt om kvelden. Jeg liker energien i et travelt rom. Jeg foretrekker å bruke løpebåndene først. Jeg liker å løfte vekter for armstyrken min. Kan du vise meg noen gode styrkeøvelser? Jeg hjelper deg gjerne i kveld. Vi bør drikke mye vann. Hydrering er svært viktig under ha fysisk aktivitet. Har du en favorittmusikkspilleliste? Rask musikk hjelper meg å bevege meg mye raskere. Jeg tar med meg hodetelefonene mine på treningssenteret. Vi kan møtes ved inngangen klokken 6. Jeg skal bruke de nye blå sportsskoene mine. Jeg tar med et håndkle mot svetten. Trening er en fin måte å redusere stress på. Leksjon 16, jagerpilot. Denne utstillingen viser livet til en berømt pilot. Kom tilbake til Texas og var jagerpilot i Texas Air National Guard tidlig på 70-tallet, men vandret om. Han reiste tvers over landet etter tjenesten. Hvorfor valgte han å fly jagerfly? Han elsket farten og den store utfordringen. Det virker som en veldig farlig jobb å fly. Piloter må være veldig modige og veldig rolige. Har han noen gang fløyet i en ordentlig krig? Han trente mange andre piloter til kampoppdrag. Uniformen i glassmonteren ser gammel ut. Det er et stykke historie fra den tiden. Jeg er fascinert av flyteknologien. Motorer var mye enklere for 50 år siden i dag. Nå har vi datamaskiner som kan hjelpe pilotene. Men piloten tar fortsatt de endelige avgjørelsene. Jeg skulle gjerne sett verden ovenfra. Utsikten fra cockpiten er veldig vakker. Jeg skal lese mer om livet hans i kveld. Han skrev en bok om sine flyeventyr. Leksjon 17, lønnssnakk. Hvordan gikk møtet ditt med regissøren? Tilbudet, men nevnte mitt ønskede lønnsintervall, oppfylte de umiddelbart ditt. Oppfylte de umiddelbart dine forventninger til lønnen? De ba om litt tid til å tenke over det. Du bør alltid vite din verdi i markedet. Jeg har 5 års erfaring innen dette feltet. Det er et veldig sterkt poeng for forhandlinger. De tilbød også en god helseforsikringsplan. Fordeler er like viktige som pengene. Jeg ba også om 2 ukers ferie. Var de enige om den ekstra fridagen? De sa at det er standard bedriftspolicy. Jeg håper de gir deg hele beløpet. Jeg venter på e-posten deres på fredag.
Ikke vær redd for å si nei hvis det er nødvendig. Jeg ønsker en jobb som respekterer ferdighetene mine. Du er den beste arbeideren i denne avdelingen. Takk for dine hyggelige støttende ord. Jeg er sikker på at du vil få en god avtale. Leksjon 18. Nasjonal prestisje. Denne talen handler om nasjonens fremtid. Vi innser likevel at USAs lederskap og prestisje ikke bare avhenger av oss. Det avhenger av våre moralske verdier og vår ånd. Et sterkt land må gå foran med et godt eksempel. Makt handler ikke bare om militære eller penger. Det handler om hvordan vi behandler andre mennesker. Verden ser hen til oss for håp og stabilitet. Vi må samarbeide for å løse globale problemer. Tror du lederskap kan læres på skolen? Sann lederskap kommer fra en persons indre karakter. Integritet er den viktigste egenskapen for en leder. Mange i dag stoler ikke på politikerne sine. Vi må gjenopprette tilliten til våre offentlige systemer. Utdanning kan hjelpe folk med å ta bedre valg for alle. Vi er den neste generasjonen av globale ledere. Det er et veldig stort ansvar for oss. Vi må studere fortidens feil. Historie er en veldig klok lærer for alle. Jeg ønsker å tjene lokalsamfunnet midt i fremtiden. Leksjon 19. Festshopping. Vi må kjøpe ferskt kjøtt og brød. Paprika og squash også. Sørg for å sjekke om vi har nok. Sørg for å sjekke om vi har nok trekull. Vi burde også kjøpe litt kaldt flaskevann. Jeg skal se etter den krydrede sennepssausen. Trenger vi noen papptallerkener til gjestene? Ekte tallerkener er bedre for miljøet i dag. Jeg vasker dem etter at festen er over. Du er veldig hjelpsom og veldig snill, Anna. Jeg vil at alle skal ha det bra. Burde vi kjøpe litt mais og grille? Grillet mais er en veldig populær sommermatbit. Jeg velger de største fra bunken. Sjekk fruktseksjonen for en moden vannmelon. En kald vannmelon er veldig forfriskende i varmen. Vi har alt på handlelisten vår nå. La oss gå til kassekøen der borte. Køen er veldig kort i morges. Jeg bærer de tunge bagasjene til bilen. Leksjon 20. Ekstraseng. Jeg har behandlet forespørselen din om suiten. Takk for din raske hjelp, herr. Merk at rengjøringspersonalet vårt snart leverer sengen til rommet ditt. Vil det påløpe tillegg i prisen for dette? Det er en gratis tjeneste for våre verdsatte gjester. Det er veldig generøst av dette fine hotellet. Trenger du noen ekstra puter eller tepper? En ekstra pute hadde vært veldig fint. Jeg legger det til i leveringslisten nå.
Når stenger svømmebassenget i kveld? Bassenget er åpent til klokken 10 i kveld. Jeg skal ta en svømmetur etter middagen. Vannet varmes opp for din total komfort. Jeg er veldig fornøyd med romvalget mitt. Vi streber etter å tilby best mulig service. Jeg vil anbefale dette stedet til vennene mine. Jungeltelegrafen er veldig viktig for oss. Jeg går til rommet mitt og venter. Våre ansatte banker snart på døren din. Leksjon 21. Kaffearoma. Lukten i denne kafeen er virkelig fantastisk. Jeg elsker duften om morgenen. Det er den beste måten å starte dagen på. Det gjør at jeg føler meg veldig våken og klar. Foretrekker du svart kaffe eller med melk? Jeg foretrekker svart kaffe med litt sukker. Jeg liker mye skum på kaffen min. Denne kafeen steker sine egne bønner hver dag. Du kan smake kvaliteten i hver slurk. Jeg liker den rolige atmosfæren på dette stedet. Det er et flott sted å lese en bok. Jeg leser om romersk ingeniørkunst i dag. Det høres ut som et veldig vanskelig emne å studere. Det er faktisk veldig interessant og veldig morsomt. Jeg foretrekker heller å lese moderne krimromaner. Alle har sin egen unike smak når det gjelder bøker. Skal vi bestille et lite kakestykke? En sitronkake passer godt til kaffe. Jeg går til disken og bestiller. Jeg skal holde plassene våre ved dette bordet. Leksjon 22. Vårhage. Været blir veldig varmt og solrikt. Aktiviteter for hver årstid om våren. Jeg liker å hagearbeid og se på. Å se blomstene blomstre er en stor glede. Jeg planter røde roser og gule tulipaner. De vil se veldig vakre ut om sommeren. Har du grønnsakshage i år? Jeg dyrker grønn salat og store tomater. Hjemmelaget mat smaker mye bedre enn mat fra butikken. Det krever også mye hardt arbeid. Jeg liker den fysiske anstrengelsen ved å grave i jord. Det er en god måte å holde seg aktiv på. Naturen gir oss nå mange vakre farger. Jeg skal hjelpe deg med å flytte de tunge pottene. Takk for at du er en veldig god nabo. Vi bør dele avlingen vår om høsten. Jeg skal lage en salat med tomatene dine. Jeg skal lage en pai med bærene mine. Fuglene synger veldig høyt i dag, John. De er glade for at vinteren er over. Leksjon 23. Lik kreditt. Denne artikkelen omhandler kontorets historie. Av svært kompetente, grovt underbetalte kvinner som styrer showet mens andre får saken og kredittkravpengene ikke. Det var et veldig stort problem tidligere. Det er fortsatt et problem i noen selskaper i dag. Enhver arbeidstaker fortjener rettferdig lønn for innsatsen sin.
Talent bør være den eneste grunnen til suksess. Vi må kjempe for likestilling i alle yrkesfelt. Kvinner er ofte ledere i den moderne verden. Lederskap bør være basert på ferdigheter og resultater. Jeg ønsker å jobbe for et rettferdig selskap. Du bør undersøke retningslinjene deres før du søker. Jeg vil spørre om lønnsforskjellen under intervjuene. Det er et veldig modig og nødvendig spørsmål. Forandring skjer når folk sier sannheten høyt. Vi må støtte hverandre på arbeidsplassen. Jeg vil bli manager en dag. Du har den perfekte personligheten for den rollen. Jeg vil jobbe hardt for å bevise min verdi. Suksess tilhører de som handler med integritet. Leksjon 24. Reiselist. Jeg har bodd i denne byen alt for lenge. Hei, har du noen gang tenkt på å planlegge en tur et sted? Ja, jeg har lengtet etter reise, og hvor skal jeg? Hvor vil du dra på ferie? Jeg vil se de gamle byene i Italia. Roma og Venezia er veldig vakre og historiske. Jeg vil spise ekte pasta og pizza. Bygningenes historie er også veldig fascinerende. Vi kunne dra sammen i sommerferien. Vi må spare litt penger til billettene. Jeg skal starte et reisefond i banken min. Å reise lærer oss mye om andre kulturer. Det er den beste måten å utvide våre sinn på. Skal vi reise med tog eller fly? En togtur gjennom Europa er veldig romantisk. Vi kan se fjellene og de grønne markene. Jeg skal se etter et billig hotell i kveld. Sørg for at det er i nærheten av sentrum. Jeg gleder meg sånn til å starte dette eventyret. Vi burde kjøpe en guidebok til turen. Leksjon 25. Elvelag. Veggene i denne canyonen er veldig høye. Ned gjennom mange lag med fjell har elven skåret seg ned gjennom lag med sandstein og kalkstein. Vannet er veldig kraftig i over 1 million år. Naturen er verdens største arkitekt. Du kan se de forskjellige fargene på steinen. De røde og oransje lagene er veldig lyse. Det er som en historiebok laget av stein. Vi må være veldig forsiktige nær kanten. Stien er veldig smal og ganske glatt. Jeg kan høre lyden av det brusende vannet. Det er en veldig avslappende lyd for sinnet. Jeg vil berøre det kalde elvevannet. Vær forsiktig så du ikke faller i bekken. Jeg vil holde meg i nærheten av de store steinene. Vi burde ta et bilde av denne utsikten. Solen skinner rett inn i canyonen. Dette er det vakreste stedet jeg kjenner til. Jeg føler meg veldig liten sammenlignet med disse klippene. Det minner oss om å respektere naturen. Leksjon 26. Sterkt håp.
Denne byen har en veldig lang og trist historie. Som har vært beleiret i 18 år, som fortsatt lever med vitaliteten og styrken og håpet og besluttsomheten. Folket her mistet aldri sin sterke ånd. De bygde opp igjen husene sine med egne hender. Det er et symbol på menneskelig overlevelse og styrke. Vi burde lære av deres mot og fred. Nå er gatene fulle av liv igjen. Barn leker i de grønne offentlige parkene. Det er en helt annen scene enn fortiden. Frihet er en svært verdifull gave til alle. Vi må aldri glemme krigens kostnader. Utdanning kan bidra til å forhindre fremtidige konflikter i livet. Jeg vil dele denne historien med verden. Du burde skrive en artikkel til avisen. Jeg skal intervjue de eldre i byen. Historiene deres er svært verdifulle for barna våre. Vi må bevare minnet om dette stedet. Håp er et lys som aldri slukner. Jeg er inspirert av vitaliteten i denne byen. Leksjon 27. Hold deg på sporet. Vi har mange oppgaver å fullføre denne måneden. Ja, å sette en realistisk tidslinje vil hjelpe oss med å holde oss oppdatert på eventuelle forslag. Vi bør fullføre den vanskeligste oppgaven først. Det vil gi oss mer tid til detaljene. Jeg vil tildele arbeidet til vårt beste team. Vi må møtes hver mandag for å sjekke fremdriften. Kommunikasjon vil forhindre store feil senere. Har vi nok budsjett til dette prosjektet? Jeg har bedt om mer midler fra direktøren. Vi må være veldig forsiktige med forbruket vårt. Kvalitet er viktigere enn høy hastighet. Jeg er enig i at vi bør gjøre ting riktig. Kan du klargjøre den endelige rapporten innen fredag? Jeg kommer til å jobbe sent for å bli ferdig med dokumentet. Ikke jobb for hardt og hold deg frisk. Jeg tar en kort lunsjpause. Balanse er nødvendig for en lang karriere. Jeg er sikker på at vi vil lykkes denne gangen. Teamet vårt er veldig smart og veldig dyktig. Leksjon 28. Kjæledyrseksjonen. Denne butikken er mye større enn jeg trodde. Og hudprodukter vil også være denne seksjonen. Det er til og med en seksjon for kjæledyrene dine. Jeg må kjøpe litt økologisk shampoo til meg selv. Jeg trenger en ny børste til den svarte katten min. De har også mange forskjellige merker for hunder. Katten min liker bare de myke trebørstene. Se på disse fargerike lekene til fuglene. Folk elsker kjæledyrene sine som sine egne barn. Det er et veldig stort marked for selskapet. Jeg skal kjøpe noen sunne godbiter til katten min. Pass på at de ikke har sukker. Hun er på en veldig streng diett nå. Jeg skal gå og lete etter hudkremen. Jeg foretrekker produkter som er helt naturlige. Naturprodukter er bedre for sensitiv hud.
Jeg møtes ved dyreavdelingen senere. Jeg vil se de små fiskekarene. Gullfisk er veldig enkle å ta vare på. Jeg foretrekker et kjæledyr som kan svare. Leksjon 29, utenlandsk dessert. Jeg elsker å prøve ny mat i forskjellige land. Den mest minneverdige desserten du spiste på en kafé i utlandet. Jeg spiste en varm sjokoladekake i Paris. Var den veldig søt og veldig rik, John? Det var det beste jeg noen gang har smakt. Jeg spiste en honningbakverk i en liten by. Tyrkiske bakverk er kjent for sin søte smak. Jeg spiste den mens jeg så på solnedgangen. Maten smaker bedre når utsikten er fin. Jeg vil lære å bake den. Du finner oppskriften på internett. Jeg må kjøpe noen spesielle krydder først. Vi burde ha en dessertfest på jobb. Det er en veldig flott og velsmakende idé. Jeg tar med meg mørk sjokolade fra Belgia. Jeg tar med meg den søte teen fra Japan. Alle vil bli veldig fornøyde med maten. Å dele mat er en måte å dele kultur på. Det bringer folk sammen på en fin måte. Leksjon 30, syng med. Jeg ser etter en ny sang å spille på høyttaleren min. Hvilken sang får deg alltid til å ville synge høyt med? Jeg elsker alltid å synge de klassiske rockelåtene fra 80-tallet. Disse sangene er veldig populære på fester og feiringer. De har en sterk rytme og en veldig fengende melodi. Jeg foretrekker moderne popmusikk med et raskt rytme. Mange liker å synge med på kjente filmmusikk. Det stemmer fordi tekstene er lette å huske. Synger du i dusjen eller i bilen? Jeg synger vanligvis veldig høyt mens jeg kjører bilen min. Det er en fin måte å redusere stress etter en lang dag. Musikk har en spesiell kraft til å endre humøret vårt. Noen sanger får meg til å føle meg veldig glad og energisk. Andre sanger er rolige og får meg til å føle meg ganske fredelig. Jeg vil finne en sang som alle kjenner og elsker. Vi burde velge en sang som er trending på hitlistene for tiden. Det er en veldig god idé for ettermiddagen vår i parken. La oss søke etter en spilleliste med topphits. Jeg trykker på avspillingsknappen med en gang.